Forskningen som foregår her har også vært utrolig viktig for vår næring. Den forskningen som har vært rundt det kunnskapsbasert næringsliv har vært utrolig viktig for at politikerne og det offentlige Norge skal forstå den viktige verdien som maritim næring har i det norske samfunn. Jeg vet ikke om dere kjenner den igjen, men det er sikkert noen av dere gjør det. Det var sånn at i februar så holdt sentralbanksjefen sin årlige tale. Og jeg vet jo ikke om det var Øystein Olsen som det var det at han hadde abstinenser for neste sesong av Game of Thrones. Men overskriftene dagen etter bare i hvert fall preg av det. Vinteren er i anmarsj, sa han. Og da ble det helt, jeg var til stede, det ble altså så stille. Og du så liksom hvordan næringslivsledere og politikere og alle sammen seg sammen i stolen og ble hvit i ansiktet. Så er det jo sånn at vi i rederinæringen, vi er definitivt i vinteren. Siden finanskrisen egentlig, så har det vært veldig krevende for veldig mange rederier i internasjonal virksomhet. Og jeg har vært med forferdelig lenge. Siden 1982 begynte jeg i shipping i statene. Og flyttet tilbake til Norge i 1985, altså over 30 år siden. Da jobbet jeg for Bergen Bank på shippingavdelingen der. Og da var det vel omtrent så ille som det er nå. Og i mellomtiden, i de 30 årene i min karriere, så har det vært ups and downs. Men sånn som det er nå, det har det ikke vært før. Så kan man jo si at ja, men sånn har det jo alltid vært. Ups and downs, dette er et internasjonal del av altså transport og shipping, er uforutsigbar. Og vi kunne være fristende til å si at denne gangen så er det bare en ny runde, kanskje verre, men det er bare en ny runde. Men det er av det samme. Det tror jeg er en tabbe. Jeg tror ikke at den situasjonen vi står oppe i nå, bare er verre enn det vi har sett i en generasjonstid. Jeg tror også faktisk at det er annerledes. Her hjemme så snakker vi om det grønne skiftet. Det samme gjør forskere, det samme gjør politikere, det samme gjør næringslivsledere mange steder i verden. Og under årets World Economic Forum i Davos, så var diskusjonene rundt det de kalte den fjerde industrielle revolusjonen. Men uansett hvilken merkelapp vi setter på det, det er noen tunge globale strømninger som nå påvirker realiteten i verden. Så har vi vendt oss til en enorm vekst. I min generasjon så har det vært en utvikling på så mange områder som nesten kan ta pusten fra deg. I folketall, i utdanningsnivå og ikke minst i velstandsutvikling. Og så ser vi også en globalisert verden der vi alle er kommet mye nærmere hverandre. Der økonomisk vekst og handel har redusert fattigdom og skapt utvikling. Det har vært fantastiske teknologiske gjennombrudd og gitt muligheter og økt velferd. Men det vi også ser er en verden i ubalanse. At vår fremgang har konsekvenser som vi nå faktisk er nødt til å håndtere. At det er noen alvorlige utfordringer der ute som roper etter bedre løsninger. Og vi i Europa, vi er ikke skjermet fra dette. Vi kan ikke lukke øynene og så forvente at fordelene av fremskrittet bare fortsetter å ramle inn. Vi har krig, vi har fattigdom, og vi har de alvorligste klimakonsekvensene. Og dette er ikke noe som bare rammer noen andre langt borte. Dette er også kommet til oss. Og i disse dager så står vi ansikt til ansikt med noen av disse utfordringene. I form av redde og sultne mennesker på flukt, på desperat flukt, fra krig og dyp nød. Fra et liv uten håp. Dette angår ikke bare forskere eller politikere eller samfunnsdebattanter. Det angår faktisk også oss i næringslivet. Vi må melde oss på den virkeligheten. Vi må forstå den utviklingen som skjer, og vi må forstå det langsiktige perspektivet av konsekvensene av det som foregår nå. Selvfølgelig skal vi fremdeles være opptatt
av daglige svingninger i aksjemarkedene og aksjekursnivåer og kvartalsrapporteringer og den type ting. Men vi blir nødt til å rette linsen noen år lenger frem. Vi må evne å tolke den samfunnsutviklingen som vi nå står oppi. Og vi blir nødt til å diskutere konsekvensene av hva det betyr for vårt samfunn, og ikke minst, hva betyr dette for min bedrift? Så var det sånn at i januar i år, så presenterte DNV GL en ny rapport, som heter da, enkelt og greit, Impact Transforming Business Changing the World. Kan anbefales. Og den diskuterer viktige trender som klima, som energi, som digitalisering, befolkningsutvikling, demografi og åpenhet. Og budskapet er klart. Vi har full fart inn i en samfunn og et arbeidsliv som er i fundamental endring. Og vi kan egentlig bare se nærmere på to av de trendene som diskuteres i den rapporten. Da jeg ble født i 1959, så var vi 3 milliarder mennesker på kloden. Og i dag så er vi 7 milliarder mennesker. Før så bodde de fleste av de menneskene på landsbygden. I dag så bor de i byene. Og selv om befolkningstallene fortsetter å stige, skjer det noen endringer som er viktige for økonomien. Den enorme forbruksveksten som drev økonomien i hele etterkrigstiden, kom først og fremst som et resultat av at befolkningen økte. Men nå er det kommet en fersk rapport fra McKinsey som hevder at dette er i ferd med å endre seg. Frem mot 2030 anslår de at mer enn halvparten av forbruksveksten ikke vil skyldes at vi blir flere, men at vi som allerede er født forbruker mer. Og det betyr ikke at det bare er det at vi i den vestlige verden igjen skal øke vår materialistiske ståsted ytterligere. Men det de har funnet ut i McKinsey er at 40% av denne veksten som skal komme, den kommer enten til en pensjonist i et vestlig land, eller til en arbeidstaker i Kina. Så det betyr at folkehelse vil være viktig i den vestlige verden i de neste 15 årene. Og du vil se en redusert fattigdom og flere som kommer inn i arbeidslivet i Asia, i delvis også i Latinamerika og til dels i Afrika. Og ja, skatteregimer og handelsavtaler og andre næringspolitiske instrumenter vil være effektive for at markedene våre skal fungere. Men for å sette det på spissen, i det lange løp så er det verdenssamfunnets evne til å forstå FNs bærekraftsmål, som vil kanskje være det viktigste næringspolitikken som vi må være opptatt av i fremtiden for våre næringer, for våre virksomheter. For hva betyr egentlig klimaendringene for virksomhetene våre? London School of Economics presenterte nylig en studie hvor de hadde sett på hvordan den globale økonomien vil påvirke klimakrisen. Og de har sett på det som de kaller worst case scenario, hvor de beregner et tap tilsvarende 17% av verdens samlede finansielle verdier. 17% i reduksjon, det ville lagt verdensøkonomien i ruiner. Men så skjer det heldigvis veldig mye på klimaområdene. Det skjer mye i bedriftene, det skjer mye enkeltpersoner, det skjer mye i akademia, det skjer mye blant små og store selskaper. Fremskritt over hele kloden. Men fremdeles så er det faktisk sånn at vi er langt mer effektive i vår samlede bestrebelse på å ødelegge klimaet vårt enn vi er på anstrengelse for å redde det. Og det betyr at vi kan stå i den faren at vi vil faktisk ødelegge livsgrunnlaget som vi har på kloden vår. Og vi har kanskje bare noen få år igjen på oss til å snu den negative utviklingen. Og derfor så tenker jeg at Paris-møtet i desember i fjor fant sted på et kritisk øyeblikk i menneskets historie. Og jeg er optimist. Jeg er ikke optimist på den måten at jeg tenker at fordi at det kom til enighet i Paris, så har vi løst alle utfordringene som klimakrisen vil bidra til på kloden. Men jeg håper at det har gitt oss denne felles plattformen som vi kan arbeide videre ut fra. Og den
jobben for å være med og utvikle den plattformen, den skal vi alle sammen være med på. Også vi i næringslivet. Og det sier seg jo egentlig selv. For det er faktisk sånn at private selskaper produserer nesten alt vi konsumerer i verden. Over 60% av klodens bruttonasjonalprodukt produseres, kommer fra privat sektor. 37 av de største selskapene i verden tilhører de 100 største økonomiene i verden. Vi er på mange måter motoren i samfunnsøkonomien. Så det er jo selvfølgelig helt avgjørende at vi forstår hvordan denne utviklingen henger sammen. Det vil påvirke hva vi skal produsere, hvilken etterspørsel det vil være etter de varene vi tilbyr, og hvilke krav som vil bli stilt for oss for det vi produserer. Og på det grunnlaget så er det viktig at vi i næringslivet at vi klarer å videreutvikle våre forretningsmodeller. At vi klarer å utvikle produkter som det faktisk er et behov for. Og vi blir nødt til å justere kursen og gripe de kommersielle, fantastiske mulighetene som vil komme av en sånn endring når den vokser frem. I Grieg-gruppen så jobber vi ut fra en bærekraftig forretningsstrategi. Det er kanskje noen buzzwords i det. Men det handler om å finne forretningsområder der våre forretningsmessige fortrinn og kommersielle ambisjoner samtidig gir økt lønnsomme og effektive svar. Ikke bare på lønnsomheten hos oss, men også for samfunnet som er rundt oss. Og jeg tenker at samfunnsansvar, det hører til som en viktig del av hele ryggmargen i næringslivet. Og så klart så hører vi fremdeles, ja, men kjære vene, det viktigste som jeg holder på med som leder, det er å sørge for at aksjonærene mine får lønnsomhet, og at jeg klarer å videreutvikle bedriften som jeg er en del av. Som om de er motpoler og driver langsiktig og bærekraftig og er samfunnsansvarlig med det å være lønnsom. FN har gitt ut en rapport som heter Better Growth, Better Climate. Og den beskriver hvordan verdensøkonomien kommer til å vokse med mer enn 50% i nesten 15 årene. Over 1 milliard mennesker skal flytte til byene. Og vi vil se raske teknologiske utviklinger som en konsekvens av dette. Så da er det ikke bare sånn at vi har et moralsk ansvar for å være med og bidra til samfunnsutviklingen, men det er en naturlig del av vår egen langsiktige egeninteresse. Bare for å sikre bærekraft innen energiforsyning, byutvikling og matproduksjon, så anslår da denne studien fra FN at det skal investere nærmere 90 000 milliarder dollar de neste 15 årene. 90 000 milliarder dollar! Tenk på de mulighetene som ligger der for næringslivet. Og så er det jo sånn at allerede i dag så vet vi ganske mye om dette med bærekraftige og miljømessige løsninger. Og jeg ville sagt at miljøengasjementet for eksempel har vært en viktig driver for at norske rederier er så fremtidsrettet og så viktige i verdens, på verdensbasis i dag. Det har vært en viktig drivkraft for oss. Vi driver ansvarlige selskaper. Vi driver utviklingen innenfor teknologi, innenfor design og operasjoner, samtidig som vi er med på å løse disse viktige samfunnsoppgavene. Den norske sjømatsnæringen er et annet område som er kjempespennende fremover. Vi er eiere av Grieg Seafood med litt over 50%, som er børsnotert. Og dette er jo en kjempespennende fremtidsrettet næring. For det første forstår vi alle at en befolkningsøkning til 9 milliarder mennesker vil kreve kraftig vekst i matproduksjonen. Det blir flere munner å mette. Og så vet vi også at det at vi flytter til byene gjør at færre vil ha muligheter for å produsere sin egen mat. Det betyr at de er avhengig av at andre produserer maten. Og så har vi jo selvfølgelig alle sett tallene for utslipp. Sant? Det er en enorm forskjell på CO2-utslipp ved å produsere kjøtt, som det er å produsere fisk. Og det betyr da at det er en mye mer miljøvennlig måte. Så løp og kjøp og spis masse fisk, veldig, veldig bra. Så er det selvfølgelig også utfordringer. Det er lønnsomt, det er berikende, men det er også utfordringer. Og det er ikke ukomplisert, og det er ikke uten kostnader. Og da skal jeg fortelle en liten historie. Opphugningsindustrien for skipsfart har ridd
skipsfarten som en mare i tiår på tiår. Utrangerte skip som hugges opp på strendene i Bangladesh og India under helt uverdige forhold. Barnearbeid, alvorlig brudd på alvorlig forurensning og grove brudd på menneskerettigheter har preget denne industrien. Og Norge har vært pådriver for å få på plass et minimumsregelverk som sier alt for skal gjøre det litt bedre. Det er nå på plass, men det er langt opp og frem. Så da vi i Grieg skulle begynne å hugge opp våre eldste skip, for ja, vi begynte å tenke på det for sånn omtrent kanskje 10 år siden, og så vi jo dette. Dette handlet jo ikke om våre... Altså, vi kunne ikke hugge det opp her hvis vi skulle være tro til våre etiske retningslinjer eller vårt moralske ansvar i forhold til hvordan vi skaper arbeidsplasser. Så vi begynte å lete. Og så lette vi oss frem til at det var steder i Kina hvor man kunne gjøre dette på en ordentlig måte. Omtrent samtidig med det, i 2009, så kommer en kollega, Petter Heier, inn til meg, og så sier han, jeg holder på med min masteroppgave på BI, som jeg gjorde ved siden av jobben, kan jeg skrive en masteroppgave om grønn opphugging? Og jeg sa selvfølgelig, kjør på, kjempebra, vi støtter det, og selvfølgelig da med å bruke oss som eksempel. Så de var en gjeng som skrev denne oppgaven og fikk toppkarakter, og det var noe en ting, det var bra for de. Det som var bra for oss var at når jeg leste den rapporten, tenkte jeg, yes, dette er bra. Så jeg sa til Petter at du lager en forretningsplan basert på dette oppgaven, så skal du få presentere den for vårt styre. Det gjorde han, og i 2010 så etablerte vi Grieg Green. Et selskap som hjelper andre rederier, og selv også for så vidt, til å finne frem til verft som hugger opp på en bærekraftig og miljøvennlig og menneskevennlig, holdt jeg på å si, måte. Og det er i hovedsak i Kina, Tyrkia, vi ser på andre steder i Europa. Og i 2015, i fjor, så tjente vi penger. Og det tenker vi at det er på mange måter det som er fremtiden. Det å finne frem til hva er det som er utfordringene i den nye verden, og hva er det på en måte vi skal være med og tjene penger på. Så skal det også sies. Her er bare et eksempel fra et verft på hvordan man da kan gjøre det ordentlig. Men det er bare egentlig et dårlig bilde. Så skal det også sies at sånn som utviklingen har gått, så lønner det seg å ta skipene på strendene i Bangladesh og India. Fordi at du får så mye mer betalt for stålet der enn du får hvis du sender det til Kina. Så veldig mange rederier de sier, tiden det er som det er, vi har ikke råd til å gjøre det ordentlig. Vi gjør det litt ordentlig, men vi gjør det ikke ordentlig likevel. Der er ikke vi. Selv om det koster oss penger. Vi tenker at vi har et type moralsk kompass i måten vi driver vår forretning på. Og hvis vi går på bekostning av den, så tenker jeg at vi i det lange løpet taper ut. Vi har holdt på i 130 år. Og mer enn det. Vi har tenkt å være rundt i 130 år og mer enn det, pluss. Og da er det viktig for oss at vi opprettholder noen forpliktelser i forhold til hvordan vi faktisk er en samfunnsansvarlig aktør. Hvordan vi som næringslivsledere oppfører oss, og hvilke valg vi tar. Omstilling er tidens ord. Enten du er i Kina eller du er i Oslo, så det er dette vi snakker om. Hva skal vi leve av i fremtiden? Og hvordan skal vi sørge for at vi klarer å omstille oss når denne økonomiske vintertiden er over? Så er det jo sånn at vi er faktisk mer vant til å tenke endring enn det vi kanskje tror. For det er lett å glemme hvor enormt verden har endret seg bare i disse 30 årene som jeg har vært med rundt i næringslivet. Og hvordan hverdagen har endret seg for alle av oss. Og hvordan den vil endre seg de neste 30 årene, det er jo anybody's guess, så jeg skal ikke drive noen sånn spådomskunst av det, for det er jo ikke det som er viktig. Men det er noen greier som vi må prøve å forstå. Og så tror jeg det er noen greier som jeg tror det er viktig at vi husker på. Og det er det at vi er noen greier vi er ganske gode på, faktisk. Og har vært ganske gode på. Vi har bygget opp i dette landet verdensledende kunnskap og erfaring og teknologi og kapital innenfor noen viktige næringer. Og i min næring, shippingnæring, så snakker vi om den maritime klyngen.
Og det viktigste med disse klyngene er ikke hva de representerer, men hva de faktisk skaper. Her skjer det viktig nybrottsarbeid. Det her det satses på kunnskapsutvikling, på innovasjon. Og det jobbes med alt fra ny teknologi, nye energikilder, med bedre materialvalg, gode og bedre løsninger for logistikk og design. Og jeg tenker at sånne klynger, sånne som den maritime, hvor vi sier til oss selv at enkeltvis så kan vi løse noen oppgaver, men sammen så kan vi sannsynligvis løse de enda bedre. I alle fall de store, nesten sånn revolusjonære oppgavene. Da er det bedre vi står sammen. Og i en type klynge som den maritime, så tror jeg at vi kan vise til gjennom lang, lang tid at det har vi fått til. Men så er det også sånn at vi har vært veldig gode på noen ting, og så må vi jo aldri bli fornøyd med det, og det er noen områder vi selvfølgelig også skal bli bedre på. Og da tenker jeg litt på denne omstillingen og hvordan vi, hva vi har fokus på, om vi jobber i det private, om vi jobber i det offentlige, om vi står på dekk på et skip, eller om vi sitter i forelesningssalen. Det er noen greier som vi kan bli enda bedre på. Og da tror jeg at vi må kvitte oss med en del av det gamle tankegods om hvordan vi organiserer oss i arbeidslivet, om hvordan vi skaper forbedringer, og ikke minst om hvilke egenskaper vi mener er viktige. Fordi at vi trenger å utfordre oss selv. Lete etter bedre måter å være på, smartere måter å arbeide på, sterkere driver og finne de driverne som motiverer ikke bare organisasjonen, eller for at vi skal nå våre mål, men også for at hver enkelt av oss skal få frem de kvalitetene som vi har og er best på. Og i Grieg-gruppen så har vi jobbet mye med våre verdier, og hvem vi er og hva de skal stå for, og hvordan vi skal bruke de. Og det er ikke noe sånn quick fix, det er ikke sånn at vi bare blir enige om at vi skal ha de verdiene som vi har, og så legger vi det i skuff og så er ferdig med det. De skal fungere som en type muskel, de skal hjelpe oss å navigere i litt sånn urente og vanskelige retninger, og de skal ikke minst settes i stand til å utfordre og utføre jobben vår bedre. Og så skal det være med til å inspirere og på en måte motivere til endring og fornyelse. Og så følger vi det opp med hvordan vi arbeider med vår bedriftskultur, hvordan vi arbeider med samfunnsutvikling, hvordan vi arbeider med samarbeid, med kunnskapsdeling, og tenke og håpe at vi skal være et sted hvor ideer og talent får utfolde seg, hvor vi faktisk lærer av hverandre, og utfyller hverandre og beriker hverandre i møtene mellom flinke og engasjerte mennesker. Og som leder så tenker jeg det at det er to ting som er viktige i det arbeidet. Vi må verdsette kunnskap og kvaliteter. Folks kunnskap og folks kvaliteter. Ufiltrert. Vi må tørre å sette våre egne fordommer på prøve. Det har ingen av oss vondt av. Og så må vi verdsette mangfold og variasjon. Alle kan ikke dele den samme oppveksten, eller ha gått på de samme skolene, eller vokst opp i det samme nabolaget, eller erfart det samme hverdagslivet. For det verden blir jo bare mer og mer komplisert, og utviklingen går bare raskere og raskere. Og hvis vi skal være holde tritt, og hvis vi helst skal være i forkant, da hvis vi virkelig skal være konkurransedyktige, da krever det at vi evner å se verden fra forskjellige sider. Og da må du ikke minst verdsette at folk ikke snakker det etter munnen. Du må verdsette andres perspektiver og anerkjenne ulike standpunkter. Og da tenker jeg at det kan nok være en del arbeidsplasser hvor en sånn omstilling vil være litt krevende. Men jeg tror den er helt nødvendig, og jeg tror den er verdifull. Og jeg tror at hvis du klarer å få det til, så vil du skape mer attraktive arbeidsplasser hvor folk har lyst til å komme og jobbe.
Og så tror jeg også at det vil bidra til en enda mer innovativ bedriftskultur, som gjør at vi kan være med og løse alle de store utfordringene som ligger foran oss. Og så tenker jeg at samarbeidet mellom kunnskapsbedriftene med akademia og næringsliv og politikk og samfunnsliv, der kan vi bli enda bedre. Jeg tror det er kjempeviktig at vi samarbeider godt, at vi forstår hverandre, at vi videreutvikler sterke partnerskap, for det er med på å styrke kjernekompetansen vår. For at vi skal være med å løse disse store utfordringene og skape ikke minst nye suksesser. Så det var vel egentlig det jeg hadde tenkt å si, men så tenker jeg også det at bare sånn helt til slutt, siden jeg var så hyggelig at jeg ble invitert hit av rektor, så vil jeg bare avslutte med å si at vi ønsker dere velkomne til oss. Ikke bare til Grieg, men til hele det norske næringsliv, for vi trenger dere. Vi vil at vi skal jobbe sammen for at vi skal løse mange av de store utfordringene som vi står overfor, og så skal vi være lønnsomme og videreutvikle store og viktige bedrifter og næringer for fremtiden i Norge. Tusen takk.